Jeg var åtte år gammel da læreren min inviterte meg hjem til seg for å feire jul sammen med hennes familie. Jeg hadde aldri feira jul før og oppdaget når jeg satt i stua deres etter den fantastiske julemiddagen, at under juletreet så lå det en pakke til meg. Jeg trodde ikke på julenissen, men akkurat da så trodde jeg at jeg hadde vanskelig for å tro at de faktisk hadde kjøpt en presang til meg. At jeg bare så Ser dere det? Det ligger en gave til Shabana, og de bare så like overrasket ut som meg. Jeg bare Det var så sjenerøst at ikke bare inviterer de meg hjem til seg og behandler meg som et familiemedlem, men også den lille, lille oppmerksomheten. Det, det var ikke så viktig hva de ga, men, men at, at det lå, lå en pakke der. Den ekstra lille oppmerksomheten. Etter hvert som årene gikk, så har familien min begynt å feire mer og mer jul. Og jeg ble jo etter hvert norsk gift og har hatt, og invitert til jul selv hjemme. Men jeg husker alltid den eh, opplevelsen fra jeg var åtte år gammel. Eh, hvor jeg var med på å feire en ordentlig norsk eh, familiejul. Jul har etter hvert blitt mer og mer flerkulturell. Eh, muslimsk helligdag er ikke lenger det samme. Vi gir gaver til hverandre. Vi har pakistansk lagd pinnekjøtt på julaften. Vi har ribbe, sånn at moren min sitter på det ene siden av bordet, for hun spiser ikke svinekjøtt og spiser pinnekjøtt. Og mannen min på den andre og spiser svin. Det hadde ikke vært mulig for 30 år siden. Tidene endrer seg. Men jul vil alltid være det rommet hvor man kan inkludere alle, og gjerne noen utenfor familien også.